Vi var på sykkelsamling. Årlig sykkelsamling med Dølemo IL. Vi hadde egentlig kjempeålreit i 2,5 timer. Gikk litt opp og ned og fint terreng, og alt var egentlig bare helt supert. Det var veldig god stemning, husker jeg. Vi møtte jo opp på Dølemo på det der klubbhuset der, og var på vei utover på en skikkelig lang og fin tur. Det var egentlig en veldig fin dag og en veldig fin sykkeltur helt frem til noen minutter senere så gikk det galt. Aldri tenkte altså at det skulle skje noe alvorlig ulykke, men litt sånn bekymret, i hvert fall når jeg var yngre. Og ja, lettere og masse trafikk her på Osveien og sånn, så da var det litt ubehagelig. Jeg har alltid bekymret meg mye, og i hvert fall etter da i Insel, når han krasjet, bekymret meg veldig. Sånn kan det gå på sykkeltur. Heldigvis skjer det veldig sjeldent, men noen ganger så er vi uheldige, og da kan det bli noen brutale møter med asfalten. Men heldigvis så går det bra med både meg og Simen, og vi er klar for nye turer på sykkel. Ja, det var jo torsdag 13. mai, den første dagen av sykkelsamlingen. Det var planlagt 4 dager. Og så frem til den turen, og ja, vi skulle sykle 18 mil den dagen, tror jeg. Det var Sverre, Peder, Hallgeir, Odin og meg. Altså hele Dølemo IL-gjengen, da. Grødum og en gjeng med lokale. Dette her var ruta da jeg syklet i fjor, ja. Når jeg kom her som jeg er nå, så hadde jeg vel syklet 7 mil. Alt foregikk ganske normalt. Vi hadde hatt en matpause cirka en times tid før uhellet. Der gutta kjøpte seg noe brus på en lokal bensinstasjon og spiste nistematen sin. Så var egentlig alt foregikk normalt. Jeg husker vi stoppet halvveis cirka, og så kjøpte vi oss noen boller sånn, på en bensinstasjon som vi fant inne i Pyresdal eller et eller annet sånt. Og så koset vi oss, og alle smilet, det var sol, og det var egentlig kjempegod stemning. Så fikk vi beskjed om det i det vi skulle starte, at vi skulle over et fjell. Og det var cirka en mil før bakken begynte, og vi syklet pent og rolig bort og hadde litt morsomt. Og så, da bakken kom, så ble det litt like tøffe seg selv, og vi prøvde å trå på, og tråkket kanskje litt hardere enn det han burde da, med tanke på hvor langt det var at, men det var egentlig bare for moro. Jeg var ganske pigg og syklet fort opp med blant annet Peder og Hallgeir, og så samlet hele gjengen seg. Og så kom Jon og fortalte at det var dårlig vei nedover, at vi måtte kjøre samlet og forsiktig. Her fikk jeg beskjed om å ta det rolig, for nå skulle vi inn på dårlig vei, så de fikk alle beskjed om. Så vi er klar over at veien var dårlig. Alle samlet seg, og vi fikk en liten advarsel på at nå blir veien dårlig. Sånn at alle var klar over det. Og følgebil skulle kjøre først. Og da sier jo Sverre til meg at vi danner baktroppen, Hallgeir, og tar det bare helt rolig ned. Og så det er greit, så jeg gidder ikke at det skal skje noe nå. Og alt gikk som det skulle, og tok egentlig alle forhåndsregler der. Så jeg og Sverre var vel bakerst, og Hallgeir bak oss igjen. Og vi starter ut før, og det går jo veldig bra i 5 minutter. Så kom vi ut på en slagslette. Og så syntes jeg det begynte å bli litt smalt, så da la jeg meg bak Sverre igjen. Du får jo bra fart på sykkelen, så vi satt jo og trillet tett opp under 50 km/t.
Og så ligger jeg og Sverre og Odin By Farstad og 2 stykker til bakerst i feltet. Jeg ligger 5 meter bak Sverre. Jeg kjører i et lite søkk eller et lite hull som jeg ikke så helt tydelig ikke. Og mister hendene på styret. Faller ned på ramma og hører bakhjulet eksploderer. Jeg skjønte at det her går ikke bra. Så ser jeg han mister fullstendig kontroll på sykkelen og begynner å vagge fra side til side før han da skjærer rett ut i fjellveggen. Da smeller det jo skikkelig. Det var jo kanskje det verste jeg har vært med på. Jeg var jo sikker på det da jeg så det fallet, at nå har toget gått. Det var faktisk det siste vi så til Sverre. Ja, nå er vi her. Her skjedde det, ja. Han gikk ut her oppe og kom ned i grøfta her, og da ble han slengt rundt. Trapp steinene her, og så ble han slengt rundt. Han var i lufta, og sykkelen var høyt i lufta. Han sto koldbøtte, og det bildet har brent seg fast. Sett den akrobatikken der, ja, mange ganger inni hodet mitt. Jeg trodde han var lam, eller død nesten. For det smalt så mye som jeg aldri har hørt at det smelt før, så jeg ble skikkelig bekymret. Nei, det var jo helt forferdelig når jeg satt bak der og så at han ene syklisten som går ut til venstre, jeg tenker var ja, masse stygge ord som jeg brølte. For jeg satt i telefonen med en. Og tenkte at dette her er det ingen som overlever. Det første jeg tenkte når jeg lå der var jo å kjenne om jeg hadde følelse i armer og bein. Og det hadde jeg heldigvis. Så eneste jeg husker fra Jon Skali, som kjørte en bakerste ferdigbil, han sa bare nei og nei og nei. Og det var jo tungt for alle sammen. Heldigvis hadde vi med oss en sykepleier i sykkelfeltet som tok det veldig rolig, og det var egentlig så ble alle jo skremt. Vi satt jo med materiale her som både VG og NRK og alt kunne ha fått, men ikke sant, som ingen fikk. Hvordan er det å se det bildet her nå? Ja, det er sterkt. Uff. Det er Ronald oppe til høyre som sykepleier som hjalp veldig godt til. Så det er Jon som ringer ambulansen. Og det er Kim som satt og holdt Sverre med hodet hele tiden, og Allan som da satt og snakket med Sverre hele tiden mens vi ventet på ambulansen. Jeg trodde ikke mine egne øyne. Jeg trodde det var bare noe folk sa, men og så skjønner jeg jo at liksom underveis at dette her er virkelig liksom er ganske kjapt bort dessverre. Han har sikkert ikke ligget der mer enn 5 til 10 sekunder før jeg er ved siden av han. Og da sliter han veldig med å finne pusten, så jeg er litt stresset for at han har punktert lungene. Allan taklet situasjonen veldig, veldig bra. Skapte ro, og han helt på seg var han kunne nesten tro han var utlært sykepleier, for han holdt roen. Hallgeir hadde jo allerede begynt å taste inn ambulansenummeret mens han tryna, følte i hvert fall jeg da. For da jeg skrek til han at han skulle ringe, så var han allerede på telefon. Jo, jeg har jo en mor og far som jobber hele livet i helsetjenesten. Pappa ambulansesjåfør, mamma sykepleier. Jeg har alltid vært fortalt var det at uansett hva som skjer, så ring ambulansen. Det skader ikke å ringe. Og det gikk nok på automatikk da jeg Sverre traff den fjellveggen der, for da var det i løpet av 2 sekunder fra jeg kom fra datasykkelen der, så var jeg på telefonen og ringte luftambulansen og fikk beskjed og gode instrukser fra dem om hva vi måtte gjøre, og akkurat de erfaringene jeg har fått av mamma og pappa der var nok
med på å gjøre det ting lettere for min egen del, i hvert fall for å gjøre det klart hva jeg skulle hjelpe Sverre med, da. Selv om du føler deg veldig hjelpeløs når det kommer en slik situasjon. Men de fremste i gruppa, sånn som Øystein Grødum, og de fikk jo ikke med seg uhellet. Vi syklet ned, og så var det noen som stoppet og sa Sverre har punktert, og da stoppet vi. Og så sto vi der i noen sekunder og ventet, og så ringte jeg Sverre, og så svarte han ikke. Og da husker jeg fikk en sånn uggen følelse. Jeg skjønte at her var det noe som ikke stemte. Og så kom vi opp, og da ser vi jo at Sverre ligger der, og det var egentlig ganske ekkelt å se. Ja, du tror det er kanskje at en av dine beste kompiser kommer til å dø. Du blir lei deg, du blir redd. Han var i såpass god form da, at han kunne i hvert fall utveksle noen ord, men så etter hvert når vi kledde av han litt, så du at han begynte å bli litt blå på magen nå. Og da skjønte du at ok, nå må vi forte oss litt her. Jeg tenkte jo mye på det hjemme, jeg gjorde det. Jeg synes det var egentlig helt jævlig å ligge der for andre gang på kort tid. Ikke så lenge siden Idsel-ulykken. Jeg spurte Sverre om jeg skulle ringe Ingunn. Det ville han. Hvordan var det samtalen? Den var vanskelig. Jeg visste at den dagen så skulle han på en veldig lang tur. Og vanligvis, hvis han ringer når han er ute og sykler, så tenker jeg at han har punktert, eller at et eller annet jeg kan hjelpe han med. Men han var jo på Sørlandet, så det var ingenting jeg kunne hjelpe han med. Jeg husker egentlig ikke om jeg sa hei, eller hva jeg sa i telefonen, men jeg tror at det første jeg sa var har dere krasjet? Og da var det Allan som svarte, og da skjønte jeg jo at det ikke var så bra, kanskje. Og så sa han ja, det er Sverre som har krasjet. Men så bare liksom gjentok han hele tiden at det er ikke så ille som i incel, det er ikke så ille som i incel. Mens i tillegg så hadde han også sagt at de ventet på luftambulansen. Og så da fikk jeg ikke det til å gå opp, for han trengte ikke luftambulanse når de var i Tyskland. Men det... og så sender ikke de luftambulanse for ingenting, holdt på å si. Så jeg forstod jo at det var... at det var mer alvorlig, egentlig. Ja. Hallgeir. Så var telefonen med luftambulansen og ga de koordinatene, så de visste hvor de skulle lande. Og når helikopteret kom over hodet på oss her, så kunne de jo ikke lande her, og da fløy de nedover. Og hun dama jeg pratet med, hun var jo slik at du må puste og ta det rolig. Og så sa jeg det til at, ja, men hva skal jeg gjøre med gutten da, sa jeg. Han ligger jo i grøft her, jeg får ikke gjort noen ting, du føler deg helt hjelpeløs. Og det var liksom som om å se noen dø frem av deg. Det var jo helt jævlig, for du får liksom ikke gjort stort da. Ambulansen kjørte ned hit, og da sto helikopteret inn mot den lille parkeringsplassen der, og så parkerte ambulansen i veien der. Egentlig så skulle jeg være med i helikopteret. Det var i hvert fall planen en stund, men det var ikke plass. Så da fikk jeg bare slangt sammen en bag med min matpakke og noen klær og sånn til, for jeg tenkte han skulle til Arendal på sykehuset, det er bare digg å ha litt klær. Og så ringte Allan igjen opp igjen, og da hadde de fått kjørt han med ambulansen for å møte, eller et sted der helikopteret kunne lande. Og så hadde Allan også veldig lyst til å være med. Han hadde sagt at han skulle være med, men det fikk han ikke lov til, og det synes jeg også at var litt sånn ekkelt å vite at nå er det på en måte ikke kontakt med noen i nærheten av han. Like før helikopteret skulle lette, da fikk jeg spørsmål hvem dette var, og da sa jeg at det var Sverre Lunde Pedersen fra Bergen, olympisk mester på skøytersag.
Så sa jeg nei, han er ikke fra Bergen, han er fra Os. Jeg husker jeg rettet meg selv. Og så husker jeg ropte til Sverre at dette går bra, Sverre. Vi ses på sommerisen. Det var liksom sånn, nei, hvit løgn. Jeg måtte prøve å trøste med meg. Jeg hadde jo ingen tro på det. Og Sverre hørte kanskje ikke heller, men... Trodde du at den kom til å overleve da du sendte den? Nei, da så jeg makt på det, altså. Vi var og besøkte broren til Sverre, som bor på Bekkestua. Vi satt ute og hadde grillene og pølse, for det var varmt og fint, og ja. Og så jeg at telefonen til pappa ringte. Jeg så jo på pappa med en gang at han reagerte bare fordi at han så hvem som ringte. Og da fikk jeg en sånn ekkel følelse. Og så tok jeg telefonen, og så sa han, ja, det er Jon, sa han. Ja, sa jeg. Ja, vi har hatt en ulykke, sa han. Og ja, det er Sverre. Og da ble det jo egentlig alt snudd opp ned der og da. Ja, jeg kjente at jeg ble redd og liksom, nei, det er ikke sant, tenkte jeg. Dette her kan ikke være sant. Det var ekkelt. Da skjønte jeg jo at når han ringer sånn, jeg hørte jo på stemmen hans at det her var ikke bare et skrubbsår. Så sånn var det. Det var det som var jævlig i de greiene her. Det var det at vi fikk litt sånn motstridende tilbakemeldinger om at det begynte med at ambulansen sa at de hadde sjekket den og det er så fint. Og da slappet vi alle litt grann av, tror jeg. Men så kom det jo helt motstridende meldinger fra luftambulansen etterpå. Om store indre blødninger og mye tap av blod og ja, en veldig alvorlig situasjon. Og det var liksom sånn, man gikk langt ned og så kom man litt opp igjen og så ble man slått rett i bakken. Du merket på hele gruppa etterpå at det var tøft, og det var vanskelig også å klare å merke på harde personer hvordan de hadde det, da du hadde såpass fælt selv. Da. For vi hadde jo fortsatt 8-9 mil igjen, cirka. Så det var litt ekkelt når vi syklet nedover og den biten der. Men jeg følte at vi fikk snakket godt om det underveis på turen, og på en måte bearbeidet veldig bra underveis når vi syklet. Og mot slutten av turen så følte liksom at du hadde fått skikkelig jobba gjennom hendelsen, da, sånn at du hadde liksom lugnet ned litt helt til når vi kom frem til Dølemo igjen. Timene etterpå var ganske uvisst egentlig. Vi syklet tilbake igjen til Dølemo der vi startet. Og der var det jo planlagt pizza, brus og stemning, sant? Var forberedt på å ha det kjempegøy, og så ble det verste som kunne ha skjedd egentlig. Det startet med å være en veldig bra dag, men endte opp med å bli en veldig sånn traumatisk og tung dag å svelge egentlig. Kona og jeg, vi heiv oss jo i bilen da og startet fra Bærum og ned mot Arendal. Og så underveis så fikk jeg ringt opp Arendal sykehus, og så spurte hun da hvor vi var. Og da var vi omtrent ned med Horten. Ja, kanskje dere skal stoppe der, sa hun. Ja vel. Ja, hvorfor da? Nei, han har en ganske stor leverskade, sa hun, og vi tør ikke å ta sjansen på å behandle han her i Arendal, så han blir antagelig flydd til Ullevål i løpet av ettermiddagen eller kvelden. Pappa ringte, og da sa han at sykehuset i Arendal hadde ringt, og at skadene var såpass ille at de måtte fly han videre, for de kunne ikke ta han inn i Arendal. Og det var liksom spikeren i kisten på min del.
Ja. Da var det tungt. Så ja. Til slutt da så ble det jo til at vi fikk bestilt billetter til Oslo. Da var han også på vei til Ullevål. Det er vel egentlig en følelse jeg aldri har hatt før. Jeg ble veldig redd. Og så ble jeg litt sånn... Jeg fikk en sånn følelse av desperasjon, fordi at jeg hadde lyst til å hjelpe til, da. Men jeg fikk ikke helt til. Ja, rett og slett dårlig. Kvalm og uvel, og klarte ikke å sitte i ro, måtte bevege meg og gå, og vente veldig. For da visste vi at det var alvorlig. Altså indre blødninger tenkte jeg at da er det jo alvorlig, det vet jeg jo. Det var jo midt i korona, så vi fikk ikke lov å komme og besøke han. Vi fikk beskjed om at vi fikk lov til å komme hvis det ble enda verre, da. Hvis det var sånn at han ikke kom til å klare seg. Så vi var ganske i uvisshet. Og ja, det var ekkelt. Og så var det jo mer det der, jo mer informasjon vi fikk, jo mer på en måte sank det inn, da, det som hadde skjedd. Og så kom det jo gradvis mer og mer informasjon. Og den ble jo egentlig bare verre og verre. Så situasjonen ble jo egentlig... Det gikk jo fra jævlig til helt krise. Jeg vet ikke hvor mange ganger jeg spurte legen og sykepleieren, men det kommer til å gå bra, sant? Og så var det ingen som ville svare ordentlig på det. Ja. Dette kunne gått mye verre. Med små ting som kunne vært annerledes, så kunne det gått veldig mye verre. Da vi fikk høre om den leverskaden, så ble det jo enda hakket mer alvorlig, for det kan være skummelt. Han har fått blodprodukter tilsvarende i praksis et helt blodvolum. Ikke sant? Så han har blødd betydelig, han har trengt skikkelig med volum. Han var syk. Han var ordentlig syk. Han hadde jo betydelige skader. Han hadde brudd i underarmen og i hånda. En tommel, tror jeg. Så hadde han en del overflateskader som etter hvert måtte opereres i Bergen og revideres, som vi sier. Punktering av lungen og litt sånn, hva skal man si, det vi kaller lungekontusjoner på fint, men også litt blåmerker i lunga. Så hadde han en skade i nyra, binyra. En alvorlig nakkeskade, ansiktsfraktur, en leverskade grad 4. Det var betydelig skadeomfang. Jeg prøvde på en måte, sånn, innen han var våken og sånn, så prøvde jeg hele tiden å tenke at sånn, nå bare overdriver du, Ingunn, det går bra, det er ikke så mye, altså, dette kommer til å gå helt fint. Det er en gradering mellom 1 og 5 på leverskader, og han har en 4 grad. Og det er en stor leverskade, som også kan gi komplikasjoner på sikt. Og så plutselig så falt det inn igjen at det kunne hende at vi aldri fikk han hjem i det hele tatt. Ja. Så, ja. Det... Torsdag kveld at jeg fikk snakket med de hjemme for første gang. Hvordan var det? Ja, det var veldig sterkt. Det var veldig ekkelt å se han sånn. Altså, han hadde jo brudd i ansiktet og krage og armene og bare var egentlig bleik og så absolutt ikke bra ut i det hele tatt. Vi så jo hvor preget han var og hvor medtatt han var. Jeg har sett mange skader pasienter, men å se sin egen gutt og sin egen sønn, jeg synes det var tøft. Med nakkekrage og sykehusskjorte og så vidt klare å... Ja, han satt vel kanskje i sengen den første kvelden vi snakket med ham på FaceTime. Nei, jeg synes det var sterkt. Det må jeg si. Det var vondt. For det er en Sverige som jeg... Ja. Det var ikke en Sverige som jeg kjente.
Men samtidig så var det godt å høre stemmen til Sverre. Nei, det var sikkert veldig spesielt for Sverre også. Helt sikkert. Fint å få ringt hjem, men det var jo veldig sterkt. Og da var jeg, ganske langt nede. Men samtidig glad for at jeg var i livet da. Men så var det jo betraktelig bedre nyheter på en måte på formiddagen dagen etter. Vi fikk Sverre sendt en melding og fikk oppdateringer. Og det var liksom da man klarte å roe seg litt da. Da hadde det vel gått et døgn. Og så kom jo denne kontrabeskjeden igjen da på det nakkeskaden som var mye verre enn det de hadde trodd da. Man først hadde tenkt å bare behandle med nakkekrage, men så bestemte han seg for å operere, og da skjønte vi jo at den nakkeskaden, det var ikke bare en liten trøkk, det var alvorlig det også. Det viste seg etter hvert at han hadde en alvorlig nakkeskade som blir karakterisert som ustabil, så da kan virvlene skli i forhold til hverandre. Og hvis de da hadde sklidd, så vil ryggmargen bli avklemt, delvis eller helt, og i verste fall, hvis den blir helt, så blir man jo i praksis lam i det nivået fra halsen og ned for alle praktiske formål. Hver enkeltskade er alvorlig, men når man får en så stor, på en måte, hva skal man si, konsentrasjon av skade, eller så totalt sett så stor skadeomfang, da, så gir det en ekstra dimensjon, fordi det er betydelig mer krevende for kroppen enn en og en skade. Så når man får mange ting på en gang, så blir det enda mer krevende for kroppen å håndtere. Ja, de 3 døgnene som jeg hadde fått beskjed om at det var mest kritisk, da var jeg redd for at han ikke skulle komme hjem. Så det døgnet var, det er noe jeg ikke har lyst til å oppleve igjen, altså. Fokuset mitt den uken der på Ullevål, det var ikke å komme tilbake på skøytebanen. Jeg følte meg veldig ferdig med alt som hadde med sykkel å gjøre. Alt som hadde med trening eller noen form for risiko da. At jeg ville ikke utsette Ingunn og Svein spesielt for noe sånt. Så jeg var veldig langt nede. Og liksom, det var å bli frisk. Det var å komme hjem til de hjemme og leve et normalt liv uten å ha varige men. For det var så stygge skader at jeg skal være glad for at jeg ikke har noe vondt her jeg sitter i dag. Så det var egentlig fokuset lenge, følte jeg. Det går fremover. Åpenbart, det er kjempebra. Og det er jo også ganske viktig å på en måte ta inn over seg. Man føler at liksom verden raser totalt når noe sånt skjer, og så likevel å klare å få jobbet pasientene til å snu hodene sine til å tenke at ok, dette er skikkelig dritt nå, men det tross alt så det en del bra ting oppi det også. Kom inn på Ullevål den 13. da, torsdagen, og 8 dager senere, da blir det vel fredag. Så fikk jeg reise hjem, og det var ufattelig deilig. Jeg gledet meg veldig. Jeg gruet meg veldig. Det er jo noe feil når du skal hente lillebroren din ut fra sykehuset i rullestol. En atlet av en annen dimensjon som kommer forslått og blek og går dårlig og ja, det var tøft. Jeg synes det var et tøft øyeblikk å ta han imot, men det var veldig, veldig, veldig godt.
lite marginer. Jeg har nok vært utrolig heldig og sånn sett hatt veldig flaks med at skadene ikke gikk enda et hakk videre, kanskje. Det er jo umulig å si, men det var jo veldig nære på mange måter, da, kan du si. Tenkte du noen gang på hvor alvorlig det kunne ha vært? Ja, jeg synes det er litt ekkelt å tenke på det, for det var veldig nære. Så det er sånne ting jeg på en måte prøver å unngå litt å tenke på. For det synes jeg er en ekkel følelse å tenke på at det kunne gått mye verre. Så ja, sånne ting har jeg prøvd å fortrenge, da, kan du si. Og heller tenke på at det gikk bra, og at jeg sitter her.